Husker godt da jeg var på NM i Kongsberg som siste års junior i 2006. Det skulle være OL-uttak, og jeg var i god form. Se på Petter Northug, han er ikke senior ennå engang. Han setter hele Norges eliten på plass, og der er Petter Northug norsk mester! Jeg endte jo opp med å vinne tremila, da. Og håpet meg det at, og gjennom tidligere gode løp, at jeg kunne være god nok for en plass i OL-troppen. Petter Northug junior stakk rett til skogs etter å ha blitt vraket fra OL-troppen. Det var vondt det for en skiløper som satsa så hardt som jeg gjorde og ikke bli med til OL. Jeg hadde trodd at jeg var borte nå etter å ha slått av meg i spurten her nå. Jeg følte på en måte at jeg hadde litt kniven på strupen i forhold til NM, at jeg måtte prestere hvis jeg skulle ha muligheten til å være med. Vi har sagt hele veien at vi skal matche han forsiktig, og vi tror at det er for tidlig med OL for han. Hadde jeg vært født 7 dager tidligere, da hadde jeg vært førsteårs senior. Så er du god nok, så føler jeg at du kan bli med, liksom. Dagen etterpå, etter uttaket, husker jeg, da var jeg litt irritert, så klart. Jeg mener at jeg var helt klart da, en av dem som burde ha hatt plass i den troppen. Og da skulle jeg ut på ankeretappe mot ankermann for landslaget, Torerud Hofstad. Visst nok en gang at jeg kunne vært en utøver de kunne hatt i troppen sin. Eneste medaljen som de tok på herresiden var jo Frode Estil på duathlon. Og jeg var glad for at han fikk med seg medalje, for han hadde trent mye med, han hadde lært mye av. Men jeg klarer ikke å tilgi dem som ikke tok meg ut. De vet godt hvem de er, og de vet at de gjorde en feil, men det er ikke jeg som sitter med skjegget i postkassa nå.